nyttig å høre nok, da. Det er vel en skog som trenger det. Nei, jeg trenger ikke. Er det slå den helt mekanisk av på? Ja, så... For det var ikke på når vi kom hit. Hva for den har stått på nå, det må jeg si, ja, jeg skjønner, jeg kan ikke stoppe helt siden jeg kjørte, men hva for den skal gå ut for det? Men den gikk jo ikke, den gikk jo ikke når vi kjørte. Ja. Jeg hørte jo lyden med en gang vi startet opp. Ja, men altså, du vil ikke høre nå hvis den skulle gå på en. Får du ikke det? Den liften der har jo ikke gått. Problemet først og fremst når vi som står og snakker her.
sykle over alle bakkene, og så dra tilbake opp til det punktet der, og så sykle grusvei tilbake.
jo veien her, den er jo litt kjedelig da. Ja. Skulle vi kjørte tilbake siste takt, liksom, og tenke på den sykkeløsen her. Da er det veldig kompensert. Ja. Kilometer til kilometer, det er helt likt. Det går til lov, så kan du med meg.
sleit jo litt med ganske takke ut som siste hadde vært det, så hadde jeg fått mye dårligere enn jeg hadde. Ja, det var litt greit. Hva setter han sånn, så kan vi flytte den etter hvert. Ja? Ja.
ut den andre veien som vi får plass. Vil du ha plassen den veien? Å sitte på. Ja, jeg synes det er greit å sitte på. Ja, men da sitter den veien. Gå litt til bakken, for nå blir det litt for høyt opp foran meg. Litt til. Ja, la oss sånn, ja. Det tror jeg. Vi prøver sånn. One hour cruise in this city.